Arena ønsker dere alle sammen hjertelig velkommen. Ja, ifølge statistikken så sitter det nå her 411 mennesker som etterlyst av Erling Ree Pedersen. Skattedirektøren. Mannen som hvert år får 4 millioner konvolutter med reinspikka løgn. Han påstår han at 15 milliarder unndras beskatning hvert år. Han troskyldig, ja. Jeg sier som han Christian Moen, ja, ånden er villig, men kjøttet skrøpelig. Og det noe rart, ja, det jo snart indrefiletpriser på bæreposer, jo. Det nytter ikke å gå inn på Domus og handle i dag hvis du ikke har rana et postkontor først. Og det disse tilstandene han Ivar Leverås kaller sosial profil. Han snakker som han har vet, ja. Men den profilen han har, så et mirakel at han ikke er registrert som pelsdyr. Og så alle disse merkelige bestemmelsene jeg har fått her i dette landet, da. Ta denne arbeidsmiljøloven, for eksempel. Den jo direkte livsfarlig, den. Svogeren min, han Asbjørn, han skulle ha blindtarmen her forleden, da. Ikke før han dem rullet ut hele innmaten på, så fløy de for å spise lunsj hele bunten. Ja, og der lå han Asbjørn alene, da, endelig forlatt med tykktarmen i været uten smertestillende, og skreik på vaktskiftet. Og maken til skrik hadde de ikke hørt siden han Erik By hadde Petter Lass-aften i faget på kjerke. Jeg vet ikke om dere har sett i avisen at det skal bli vanskeligere å få lån nå, og derfor har bankene kommet med et spedbarntilbud. Det innebærer at hvis du sparer 1000 kroner om måneden fra du 3 uker gammel, får du egen hybelleilighet på Domås når du 50. Men de har tilbud til pensjonister også. Hvis du begynner å spare når du 60, får du lån til kisten når du 90. Ja, så det bare å bite sammen gebis og holde ut. For det boligkøer på Vestre Gravlund nå. Der det jo snart bare ståplasser igjen der. Jeg skal vede på ja, at om 20 år så strør Oslo Veivesenet vårt. Det framtidsutsikter. Å ligge i Norabakken og passe på at gamle kjæringer ikke brekker lårhalsen. Det harde tider. Oslo by jo konkurs, så nå skal det satses på turisme der i gården. Og Oslo full av overraskelser. Det var et amerikansk reiseselskap som var inne i rådhuset for å se på veggmaleriene. Og da dem kom ut i borgården igjen, så sto det mart og horekunde på hele bussen deres. Det ikke lett å forsørge seg selv her i dette landet. I hvert fall ikke på ærlig vis. Selvstendig næringsdrivende, det vel tingen. Hvis den ikke tilfeldigvis skulle være økonomidirektør hos Bertil Osten. De begynner forresten å bli nervøs oppe i Nord-Norge nå. Der bønnfaller de jo regjeringen om å utsette prøveboringen i nord. Men så er livene redde for å få noen nye arbeidsplasser oppi der. Løsene det å studere det, så nå skal jeg kjøpe meg verglansbriller og lilla strikkelue og flytte hjem og bli der nede. Og det første året skal jeg tapetsere hele hybelen med Norge ut av NATO. Og det andre året skal jeg tapetsere angtren med La Elva Leva. Men det tredje året, da skal jeg gi blanke faen og drekke opp hele studielånet. Og så skal jeg gå der og dasse da, vente til jeg kommer inn på Tåsen gamle hjem. Eller Tåsen videregående, som det heter i dag. Men det dyrt å være gammel også. På aldershjem i dag så må man jo bøte både med penger og med livet. For det første blir det lagt når klokka 3. Da skal personalet gå hjem så de låser døra. Og setter på middagsstunden, og hvis ikke han Jakob Skarstein har greid å ta liv av det. Så får du kaffe, boller og kurasitt når klokka 7. Så tar personalet pengene du har hjem til madrassen da. Går ned i Rosekjelleren og feirer at nå er en Johansen dratt hjem til Gud. Nei, en skulle vært som han Åge Samuelsen. Han synger høyt av glede han. Og takke faen for det. Han har jo vært dit og ballingesvesken over 30 år, han. Men han står på som aldri før. Og nå har han oppdaget jo Cowboy Leila fra Løyten, nå.
Hedemarkens svar på Jomfru Maria. Men det jo ikke første gang han noe har blitt overstrømmende lykkelig av ting fra løyten. Her skal ingen dø i overflodskrig her noe. Og i år er han så grisk, så han tar inn kollekten med støvsuger. Men han beholder ikke alle penger selv. Han legger dem i en hatt, kaster dem opp i vær og sier, herre, nå tar du det du skal, så tar jeg det som kommer dere inn. Men det jo flere måter å bli millionær på. I morgen reiser jeg til Tanzania for Nora og dem.